sendt Rita Radio, lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 33, søndag, 28.07-28.15. Helliget borde ditt navn. Uttrykket hellige kan her gå på å bevirke noe. Det er Gud alene som helliger, gjør hellig. Men først og fremst på vurdering. Anerkjenne som hellig, omgås med på en hellig måte. Slik har det seg at under tilbedelse blir denne bønnen under tiden oppfattet som en lovprisning og en takksigelse. Men Jesus lærer oss å be denne bønnen som et ønskemål, en bønn, en lengsel og en forventning hvor både Gud og menneske er deltakere. Allerede i det første vi ber vår far om, styrtes vi ut i hans guddoms innerste mysterium og menneskehetens frelsesdrama. Å be om at hans navn må holdes hellig, gjør oss delaktige i den frie beslutning han forut hadde fattet, slik at vi kan stå hellige og plettfrie for hans åsyn. I de avgjørende øyeblikk i sin økonomi åpenbarer Gud sitt navn, men han åpenbarer det ved å fullføre sitt verk. Med dette verket fullbyrdes for oss og i oss bare så fremt hans navn holdes hellig av oss og i oss. Guds hellighet er det utilgjengelig ved sted hvor hans evige mysterium bor. Det som åpenbares av den i skaperverket og i historien, kaller skriften hans herlighet, glansen av hans majestet. Ved å skape menneske i vårt bilde etter vår lignelse, Genesis 1, 26, har Gud kronet ham med herlighet, Salme 8, 6. Men ved å synde ble menneske uten del i Guds herlighet, Romerne 3, 23. Fra da av kommer Gud til å vise sin hellighet ved å åpenbare og si sitt navn slik at han kan fornye mennesket i sin skapers bilde. Kolosserne 3:10. I løftet til Abraham og den ed som ledsaget det, forplikter Gud seg selv, men uten å avsløre sitt navn. Det er til Moses han begynner å åpenbare det, og han gir det til kjenne for hele folkets åsyn ved å berge det fra egypterne. Han er høy og herlig, Exodus 15:1. Siden paktsinngåelsen på Sinai har dette folket vært hans, og det skal være et hellig folk, eller helliget, samme ord på hebraisk, for Guds navn bor hos det. Men til tross for den hellige lov, den hellige Gud gir folket, og som han gir på ny, og selv om Herren for sitt navns skyld er langmodig, vender de seg bort fra Israels hellige og vanærer hans navn for folkenes øyne. Derfor var det de rettferdige i den gamle pakt, de fattige som vendte tilbake fra utlendigheten, og profetene brant av nidkjærhet for navnet. Til sist er det i Jesus, den hellige Guds navn, åpenbares for oss. I legeme som frelser. Det åpenbares ved det han er, ved hans ord og ved hans offer. Dette er kjernen i hans ypperste prestlige bønn. Hellige Far, for deres skyld vier jeg meg selv som offer, for at også de gjennom sannheten skal være viet til deg. Johannes 17, 11 og 19. Fordi han selv helliger hans navn, åpenbarer Jesus Faderens navn, Johannes 17, 6, for oss. Etter hans påske
gir Faderen ham det navn som står over alle andre navn. Jesus er Herre til Gud Faders ære. I dåpens vann er vi blitt tvettet rene, helliget og rettferdiggjort ved vår Herre Jesu Kristi navn, ved ånden fra vår Gud, 1. kor 6.11. Gjennom hele vårt liv kaller vår far oss til et liv som er viet ham, 1. Tess 4.7. Og siden det er takket være ham at dere nå lever i Kristus Jesus, han som Gud har gitt oss til å være vår helligelse, 1. kor 1.30, er det hans ære og vårt liv som står på spill når det er tale om at hans navn skal helliges av oss og i oss. Så viktig er vår første bønn. Hvem skulle kunne hellige Gud, siden han er den som helliger? Men i det vi støtter oss til dette ord, dere skal være hellige for meg, for jeg, Herren, er hellig, Levitene. Levitikus 20.26. Ber vi om at vi som er helliget ved dåpen, må holde fast ved det vi er begynt å bli. Og dette ber vi om hver dag, for vi feiler daglig, og vi må rense oss fra våre synder ved en helliggjørelse som uten opphør gjentas. Vi griper altså til bønn for at denne helligheten skal kunne bli i oss. Det avhenger på en og samme tid av vårt liv og av vår bønn om hans navn skal holdes hellig blant folkene. Vi ber Gud hellige sitt navn, for det er ved hellighet han frelser og helliggjør hele skaperverket. Det dreier seg om det navn som bringer frelse til den fortapte verden. Men vi ber om at dette Guds navn må bli holdt hellig i oss ved vårt liv. For lever vi vel, da velsignes det guddommelige navn. Men lever vi ille, blir det spottet. Slik apostelen sier, på grunn av dere blir Guds navn til spott blant hedningene. Romerne 2, 24, Esekiel 36, 22, 2022. Vi ber altså om å gjøre oss fortjent til å ha like mye hellighet i vår sjel som vår Guds navn er hellig. Når vi sier, helliget vorde ditt navn, da ber vi om at det må bli helliget i oss som er i det, men også i de andre som Guds nåde fremdeles venter på, slik at vi kan etterleve budet som pålegger oss å be for alle, selv for våre fiender. Dette er årsaken til at vi ikke sier uttrykkelig helliget vorde ditt navn i oss, for vi ber om at det må bli det i alle mennesker. Denne bønnen, som inneslutter alle de andre, blir hørt ved Kristi bønn, på samme måte som de seks følgende bønner. Vår bønn til Faderen er vår, så fremt den blir bedt i Jesu navn. I sin ypperste prestlige bønn ber Jesus, «Hellige Far, bevar i ditt navn dem du har gitt meg.» Johannes 17, 11.